Den første til å overvintre i Antarktis. Den første gjennom Nordvestpassasjen. Den første på Sydpolen. Den første til å seile rundt hele det arktiske oseanet. Den første til å fly over Arktis. Mellom Nordpolen og Alaska. Den første på begge poler. Den største polfarer gjennom tidene. Hva slags kaptein setter mannskapets liv i fare på den måten? Det er livet for meg. Ja, det er livet. You don't know him.